Bare litt tilbake til det jeg snakket om for en time her. Vi har Charles Perrault da, som jo var denne karen som ikke minst bidro til å dra i gang denne her debatten mellom det antikke og det moderne i Frankrike da. Og som det står her, og som jeg for så vidt var inne på i forrige time også, så han aller mest kjent for disse her eventyrene, kont, altså fortellinger. Det ganske mange kjente historier da, som han da gir en slags sånn kunstnerisk uttrycksform. Det til dels historier som på en måte er sirkulert, altså som har sirkulert da, som han da gir en sånn slags forfinet kunstnerisk uttrycksform, sånn som Tornerose, Askepott, ting som igjen da, ikke sant, man finner hos brødrene Grimm i Tyskland 100 år senere da. Sånn det liksom den som, skal vi si, etablerer, skal vi si, kunsteventyret da, som en slags litterær sjanger. Men så står det litt lenger nede her om denne krangelen av debatten mellom det antikke og det moderne. Det var altså 1687 da, for er det helt eksakt at han leste dette her dikt om Le siècle de Louis le Grand, altså Ludvig den Stores solkongens århundre. Her har vi en egen artikkel om nettopp denne debatten her da. Et lite sitat da, fra dette diktet til Perrault. Til venstre på fransk, til høyre på engelsk. La oss ta det på fransk først, det er så flott. La docte antiquité dans toute sa durée à l'égal de nos jours ne fut point éclairée. Altså på engelsk, learn antiquity through all its extent was never enlightened to equal our times. Og her dukker altså denne opplysningstermen opp. Ikke sant? Den lærde antikken, tross alt, var ikke like opplyst som det vi i våre dager da. Så det da en annen fransk filosof som heter Fontenelle som svarer på dette her, og så utarbeider altså også da Perrault, som jeg nevnte forrige time. Den er Parallel des anciens et des modernes. Her har jeg faktisk en sånn faksimilutgave av den, som ble trykket i 1979 på et forlag i Genève. Dette var før internett sin tid, så da måtte man liksom forsøke å få tak i sånne utgaver fra diverse hemmelige forlag rundt omkring. Nå finnes jo sånne gamle tekster stort sett digitalt på internett. Men det var mye morsomt den gangen, liksom forsøke å jakte rundt omkring da, hvor man kunne få tak i disse gamle tekstene. Nå er det jo liksom alt tilgjengelig. Et musikklikk er nesten for enkelt. I alle fall, dette var en viktig debatt. Og så står det litt lenger nede her om Jonathan Swift. Du så det, the entire discussion in England was over by 1696, but it was revisited by Jonathan Swift, who saw in the opposing camps of ancients and moderns a shorthand of two general orientations or ways of life. Og så kommer altså da denne skriften hans, som inneholder The Battle of the Books, som vi så på i stad, i 1704 da. Så han så drar han i gang den debatten igjen, i noen grad i England også. Som sagt, den foregår jo da gjennom hele 1700-tallet i ulike former da, ulike versjoner. Og nå skal vi se litt på en tekst av denne karen her, Johan Joachim Winckelmann, som var en svært viktig figur, som bidro til å holde fokus på antikken, altså som veldig viktig eksponent for denne her nyklassisistiske orientering innenfor kunstlivet. Han ble ofte sett på som den moderne kunsthistoriens grunnlegger, og han var også veldig viktig innenfor arkeologifaget. Blant annet så besøkte han da Italia i flere omganger. Napoli, og litt sør for Napoli, så hadde man disse utgravningene av Pompeii og Herculaneum, som var veldig viktige på denne tiden, fordi her fikk man faktisk et helt nytt innblikk i den romerske antikken, ikke sant? For her lå jo på en måte ting nesten sånn fastfrosset under all lavaen. Så da fikk man gravd frem dette her, og fikk da, selv om man i Italia hadde mengder av på en måte etterlatenskaper fra den romerske antikken, så fikk man jo her et helt annet blikk da, inn i antikken, for det var jo nærmest hermetisert, ikke sant, gjennom århundrer, det som man fant da i Pompeii og Herculaneum da. Så det ga en sånn ny boost til denne nyklassisistiske orienteringen da. Så skriver da Winckelmann en rekke tekster, ikke minst denne her, som får veldig stor betydning, som da i engelsk oversettelse heter On the Imitation of the Painting and Sculpture of the Greeks. Igjen altså løfter frem antikken, og ikke minst da den greske antikken faktisk, selv om det var på en måte den romerske antikken han hadde hatt mest nærkontakt med i Italia da, naturlig nok. Men likevel, den romerske antikken var jo på en måte en slags forlengelse av den greske antikken da. Så det er liksom greske antikken som får Winckelmann vis høyest status da. Den som er utgangspunktet, og det kan vi jo se allerede her i den første formuleringen.
The Greek climate we owe the production of taste, and from thence it spread at length over all the politer world. Hellas gresk antikken utgangspunktet. Ut fra denne strålende gullalderkulturen da, I gresk antikken, så har altså det blitt skapt utrolig mye flott, som man da kan fortsatt la seg inspirere av. Og den termen taste av engelsk oversettelse, geschmack på tysk, det en term som brukes veldig mye på den tiden her. Det skrives mengder av bøker om taste på engelsk. Blant annet en tekst som vi skal se på av David Hume, som heter da The Standard of Taste. For det man her ute etter jo å finne ut om det finnes faktisk en sånn standard for den gode smak for hva som da god kunst og hva som ikke god kunst. Hos Winckelmann så finnes denne standarden I antikken, ikke sant? Det ganske uproblematisk. I praksis kan det selvfølgelig være mer problematisk å vite hvordan man skal vurdere kunstverket produsert I samtiden, altså på 1700-tallet I Winckelmanns egen samtid, vurdere hvorvidt disse produsert da I samsvar med de prinsippene man hadde I antikken eller ikke. Altså det ikke så veldig enkelt å si kanskje, og det det som Hume sitt poeng da. Skal vi se etter hvert I en artikkel, altså hvordan skal vi sånn faktisk her og nå I vår samtid kunne skille mellom godt og dårlig da? En ting liksom å peke på antikken og si at vi må la oss inspirere av antikken, men altså I praksis sånn, når liksom man kommer ned på detaljene, dette diktet bedre enn dette diktet? Altså hva det som best? I alle fall, her får vi liksom sånn generell inngang til det, hvor antikken løftes frem da. Nok en gang, det ser vi gang på gang på gang I europeisk historie fra renessansen, at man peker bakover da, og gjerne da til den greske og romerske antikken. En tilbakeslutende holdning. Det bare en måte å bli stor på for oss moderne, sier Winckelmann. Det ved å imitere antikken. There is but one way for the moderns to become great and perhaps unequaled. I mean by imitating the ancients. Her nevner han da tre storheter fra renessansen. Michelangelo, Raphael og Poussin. Poussin var en fransk maler. To første italienske. They imbibed taste at its source. I og med at det da hadde en sånn nærhet til den klassiske antikke kulturen som det tross alt hadde rundt seg da, I Italia. Poussin var jo veldig mye I Italia. Sto det kilden veldig nærme da. Og Raphael til og med da, in its native country altså, Hellas, we know that he sent young artists to Greece to copy there for his use the remains of antiquity. Raphael reiste ikke selv til Hellas, men han sendte da noen læresvenner ditt, så å si, som da kunne hente ting tilbake igjen til inspirasjon da. Så dette viser jo da at grunnen til at Michelangelo, Raphael og Poussin kunne være så store kunstnere, var at de rett og slett lot seg inspirere da av antikken, ikke sant? Den romerske og greske antikken. Og det ikke minst altså da den greske som det aller største for Winckelmann. Men her får vi en sånn tankefigur som veldig vanlig, som vi finner allerede hos Aristoteles. Jeg skriver Winckelmann, it is not only nature which the votaries of the Greeks find in their works, but still more something superior to nature. Ideal beauties, brain-born images. Som moderne så bør vi da forsøke å imitere antikkens mester, men hva det antikkens mester gjør? De imiterer ikke måtte, tingene slik de forefinnes I naturen, men ideal beauties, brain-born images, altså det en slags forsøk på å så å si fremstille en slags ideal natur da. Jeg vet ikke om dere husker Aristoteles I poetikken, så skrev han at diktning mer filosofisk enn historisk skrivning. Fordi diktning fremstiller det som kunne ha skjedd, og ikke det som faktisk har skjedd. Altså man foretar noen generaliseringer, trekker ut noen elementer, beskriver da måtte, det som kunne ha skjedd, mens historisk skrivningen fordyper seg da, fortaper seg, vil Aristoteles kanskje si, I partikulariteter, I enkelthendelser. Men det ikke det som diktningens oppgave, og det ikke det som kunstens oppgave, nå tenker Winckelmann spesielt på bildkunst. Da. Nei, man skal forsøke å på en måte fjerne seg fra virkeligheten slik den foreligger I detaljer, og heller da forsøke å trekke ut de vakreste delene. For det jo skjønnhet måte, som kunstens mål, da, å skape skjønnhet. Fortsatt på 1700-tallet det et sammenfall mellom kunstens domene og skjønnhetens domene. I dag det ikke sånn lenger. Skjønnheten har blitt nærmest banal ikke sant? For moderne kunstnere. Skal unngå skjønnhet. Man skal først og fremst skape noe som interessant på en eller annen måte. Nytt, originalt, interessant. Men skjønnhet det få som snakker om lenger. Men det var fortsatt veldig viktig da på 1700-tallet. Kunst skal være skjønn. Fremstilling av skjønnhet. Og derfor må man altså fremstille naturen ikke I dens enkeltheter, I dens partikularitet, men forsøke å fremstille en slags idealisert natur.
Og det verserer jo i antikken, allerede i antikken, noen historier da, som illustrerer dette her. For eksempel en maler som heter Zeuxis, også med Z, Z-E-U-X-I-S. Han skal visstnok i et forsøk på å fremstille den skjønne Helena, ikke sant, utgangspunktet for Trojanerkrigen. Den skjønne Helena skulle da fremstilles billedlig ved hjelp av et maleri da. Og hva gjorde han da? Jo, da prøvde han å få tak i de skjønneste unge damer i Hellas, og så valgte han da liksom ut ørene fra en, skuldrene fra en annen, fingrene, altså, det tok og plukket sammen da, ikke sant, de skjønneste deler av disse enkelte unge kvinnene, for å skape en kvinne som var enda vakrere enn de kvinnene som faktisk finnes i naturen, ikke sant, en slags idealisert natur, idealisert skjønnhet da. Ikke sant? Ideal beauties, brain-born images, snakker her Winckelmann om. Og som sagt, dette er altså en type holdning, en type teori som finnes allerede i antikken selv da. At man ikke skal kopiere naturen slavisk. Og så ser vi nå etter hvert en veldig opptatthet av menneskekroppen. For menneskekroppen er jo det som er, eller har vært for kunsten et hovedmotiv da, alltid i bildkunsten og skulpturkunsten ikke minst. Så det å fremstille skjønne menneskekropper da, ikke minst, som må være et mål for kunstner å lære seg det. Her ser vi at han er veldig opptatt av nakenhet, nakne unge menn. Litt som påfallende over Winckelmann, sannsynligvis homofil selv, så kan det ha, altså rent biografisk, så kan det jo være en sånn slags link der da. Man skal aldri forsøke å redusere, det er litt sånn dårlig gjort, på en måte, forsøke å redusere det. Det er det som skrives til sånne liksom, personlige, private, etter tilfelle, seksuelle ting, seksuell legning. Det er egentlig litt sånn tullete, men er noe nevnt i parentes. Men det som er også litt artig her, at akkurat i innledningen til det som er uthevet her, så har han en liten referanse til indianerne, for det snakket jeg om sist, at på den tiden så hadde man fått en reisebeskrivelse fra den nye verden, og man var veldig fascinert av indianerne. Jeg husker kanskje at Kant, når han skrev da om ulike folkeslag, skrev veldig positivt om indianerne, nordamerikanske indianerne, som jo fikk en sånn status i europeisk kultur tilsvarende det som da man i kjølvannet og så kalte de edle ville da. Et edle folkeslag, indianerne. Behold the swift Indian outstripping in pursuit the hart, altså hjorten. How briskly his juices circulate, how flexible, how elastic his nerves and muscles, how easy his whole frame. Og så hopper han direkte tilbake til gresk antikken, til Homer. Thus Homer draws his heroes, and his Achilles he eminently marks for being swift of foot. En fysisk kobling direkte fra da Nord-Amerikas indianere tilbake til greske antikken. Så da, kroppen, menneskekroppen, som han er så veldig opptatt av. By these exercises, the bodies of the Greeks got the great and manly contour observed in the statues without any bloated corpulency. Den greske kunsten fremstilte da vakre kropper, også fordi grekerne selv tok veldig godt vare på sine kropper gjennom idrett og lek og gjennom det andre. The young Spartans were bound to appear every tenth day naked before the ephori, who, when they perceived any inclinable to fatness, ordered them a scanter diet. Nay, it was one of Pythagoras' precepts to beware of growing too corpulent. Han så veldig hylles til den greske kroppskulturen, da, som et grunnlag også for da, alle de skjønne kroppene som man klarte å fremstille i skulptur- og malekunsten. Og hører med til historien at det eksisterer, for så vidt ikke. Det er ganske sparsomt hva som eksisterer av billedkunst da, fra antikken, fra den greske antikken. Men en del skulpturer finnes jo da, ikke sant? Ikke minst skulpturkunsten som da man har fått overlevert fra antikken er jo ganske imponerende. In the dress there were possessed followers of nature, no modern stiffening habit. Altså det var på en måte et folkeslag som stod nærmere naturen. We know what pains it took to have handsome children. Games of beauty were exhibited at Elis. Så dette er ikke bare en hyllest til den greske kunsten, antikke kunsten, men også til den greske væremåten, da, levemåten, og den måten de tok vare på seg selv og kroppen på, og den naturlige livsformen som det da, ifølge Winckelmann, hadde. Så den står videre her. Must we not then confess there is the strongest probability that the beauty of the persons excelled all we can have an idea of. Så han tenker seg altså at disse grekerne var så skjønne og vakre at vi nesten ikke kan forestille oss det i dag. Da.
Men likevel så vokste det fram altså allerede i antikken en tanke om at man i kunsten likevel skulle fremstille en slags idealisert natur, altså fremstille den enda vakrere og enda skjønnere enn slik den kunne betraktes da. Det gjaldt også menneskekroppen. The gymnasies were sheltered by public modesty, the youths exercised themselves naked, were the schools of art. Den opptattheten av nakne menneskekropper, da, som også en forutsetning for, skal vi si, faktisk en kunstnerisk skolering. Here beautiful nakedness appeared with such liveliness of expression, such truth and variety of situation, such a noble air of the body as it would be ridiculous to look for in any hired model of our academies. I kunstakademiene i Winckelmanns samtid så har man jo allerede denne skikken med maleter modeller, men disse modellene likevel jo mye mer unaturlige. En ting at de satt inn i en mye mer unaturlig situasjon, og de lever samtidig i en kultur som ikke har den samme opptattheten av kroppslig styrke og skjønnhet da, som man hadde i antikken. Ja, så det også en hele tiden en appell til kunstnerne om å ta antikken som et forbilde. Og det for så vidt litt sånn i kjølvannet også, en kritikk av samtiden da, også. Det ligger en viss kritikk av hans egen tid i dette her også. Hvordan man lever i en kultur som er dekadent i forhold til hvordan det var i antikken. Ikke sant? Det en viss dekadanse. Både i væremåte og også i kunsten. Man må passe seg for å ikke bli dekadent. Man må forsøke å holde opp nivå ved å se tilbake til antikken. Men da, mer om nakne kroppe. The fairest youths danced undressed on the theater. During certain solemnities, the young Spartan maidens danced naked before the young men. So then every solemnity, every festival afforded the artist opportunity to familiarize himself with all the beauties of nature. Ikke sant? Så antikkens kunstnere, altså, de hadde så mange muligheter til å måtte betrakte naturens skjønnhet i form av nakne kropper. Dette kunne kunstnerne ta med seg inn i sitt kunstneriske virke, da, og inspirere av det. I stedet for å måtte male etter oppstiltede modeller innenfor akademiets fire vegger. Da. Og så kommer han igjen tilbake til dette her om at man må, ikke minst i hans egen samtid, så må man lære seg til å løfte seg bort fra virkeligheten slik den da foreligger sånn i sine partikulære enkeltheter. Han må ta lærdom av grekerne her også. Altså, these frequent occasions of observing nature taught the Greeks to go on still farther. They began to form certain general ideas of beauty. Ikke sant? For å kunne fremstille den aller mest ideale skjønnhet da, i sin kunst. These they raised above the reach of mortality according to the superior model of some ideal nature. Sant? Det var hele tiden det man hadde blikket rettet mot i antikken. En skjønnhet som overgår den skjønnheten som tross alt også finnes rundt i vår sanseverden, men altså denne kan forskjønnes ytterligere da, i kunsten. Så man skriver her, sensual beauty furnished the painter with all that nature could give. Sanselig skjønnhet, altså den skjønnheten vi kan observere med våre sanser. Ideal beauty, den ideelle skjønnheten, with the awful and sublime. Det er forstått når jeg kommer tilbake til i romantikken, dette her med det sublime, altså det er noe overskridende. Det var en teknologi som hadde begynt å vokse frem på den tiden her. From that he took the humane, altså det menneskelige er knyttet til dette med sensual beauty, sant? Det som vi faktisk kan se rundt oss. Men from this, from the ideal beauty, the divine, ikke sant? Den ideale skjønnheten er på en måte en slags speilbilde av noe guddommelig, ikke sant? En sånn slags lengsel, litt som platonsk lengsel etter det guddommelige, etter noe, ja, nettopp noe overskridende, noe som overgår det vi kan se rundt oss da. Det er det som ligger på en måte i kunstens natur, det er å forsøke å gå i den retningen da, i retning av noe oversanselig, noe overskridende, en ideell skjønnhet, noe guddommelig i siste instans da. Så det er jo helt klart at han her tar parti for de antikke, sånn som han eksplisitt uttrykker det her da. Let anyone sagacious enough to pierce into the depths of art compare the whole system of the Greek figures with that of the moderns by which, as they say, nature alone is imitated. Good heaven, what a number of neglected beauties will I not discover. Så studer antikken og antikkens mesterverke, da vil du oppdage en skjønnhet, og du vil oppdage skjønnheter som de ikke annet eksisterte. Og så kommer det da en tredje gang tilbake til dette her med sånn ideal skjønnhet, som altså er noe annet enn det å kopiere naturen i sine enkeltheter. Som man skriver her, the imitation of beauty is either reduced to a single object and its individual, or gathering observations from single ones,
composes of these one whole. The former we call copying, drawing a portrait. This is the straight way to Dutch forms and figures. Ikke sant? De nederlandske malerne var jo eksperter på portrettmaleri. Whereas the other leads to general beauty and its ideal images, and it's the way the Greeks took. Det er da å gathering observations from single ones. Det er å så å si trekke ut det skjønneste av det som eksisterer og kunne skape noe enda skjønnere i kunsten. Ideal images. En idealisert fremstilling av virkeligheten. Så det som ligger i denne type estetikk er at man da appellerer om å imitere antikken og antikkens mestere, i hvert fall bruke antikkens prinsipper i sin kunst, for derigjennom bedre å kunne fremstille naturens skjønnhet. Så fremstillingen eller imiteringen av, eller kopieringen, eller hva man velger å kalle det, la oss kalle det fremstillingen av naturen, den gjøres via imiteringen, kopieringen, emuleringen, hva man velger å kalle det, av antikkens mestere. Building on this ground, his hand and senses directed by the Greek rule of beauty, the modern artist goes on the surest way to the imitation of nature. Ikke sant? Den beste måten å imitere naturen på for den moderne kunstner er da å have his hand and senses directed by the Greek rule of beauty. The ideas of unity and perfection, which he acquired in meditating on antiquity, will help him to combine and to ennoble the more scattered and weaker beauties of our nature. Så kunsten skal fremstille skjønnhet. Skjønnhet finnes i naturen, men kunsten skal rett og slett bidra til en ytterligere forskjønnelse, så å si, av naturen gjennom å skape en ideal beauty. Og dette er da en tekst som fikk veldig stor betydning i samtiden. Og som sagt, denne teksten bidrar også da til å opprettholde denne nyklassisistiske holdningen og opprettholde klassisismens hegemoni da, gjennom 1700-tallet, selv om det stadig kom nye tendenser som da ikke minst pekte på dette med originalitet som et alternativ da.